har hørt at du ikke abonnerer på kanalen. Vet du hva vi gjør med sånne folk som deg? Mm. Nei, vi kommer på døra klokka 3 om natta, gjør vi. Og så sier vi, hei, har du abonnert henne? Abonner nå. I dag så har jeg fått stillingen på Trondheim politistasjon. I dag så skal vi spille Police Simulator, for jeg har blitt politimann, ikke sant, ikke sant? Jeg er den beste politimann som finnes her i Trondheim også, det skal sies også. Så ja. Da gjør vi det. Takk. Livdesk, vi må ut sitt. Skal vi ikke sitte på noe kontor hvis det er politimann, nei? Å, fy søren, ass. Oh, hallo, baby. Kom inn i Moria for å spille meg, da. Nei, det var ikke gummi. Vi er ute. Du, hva gjør du? Du skal få en bot for å vandalisere den stolpen her. Skal vi gi en peng? Ja, vi gir en bot. Her, vær så god. My lawyer will take care of it. Ja, det er... Å, du, er det yppe, du? Få se ID, bitch. Your ID, please. Ok, nå, du er good to go. Nå. Den der. Tain, ok, du skal bli anholdt for... Du matcher en description. I stopped you. Ok, jeg må søke det. Pause! What is that? Ok, hvorfor har du fuckings kniver og mennesketenner i lomma? Er du fucking serial killer? Handcuff. Illegal weapon possession. Ja. F. Se, jeg er den beste som til seg. All over. I need some backup here to take us. Bare vent, har du skal få meg. Du skal bli tatt, du nå. Skal ikke politiet komme, da? Vi er jo rett utenfor. Vi kan jo bare følge inn, kan vi ikke? Der kommer de. Nå skal faen meg inn i fengsel også. Gå rundt med kniv. Hva er galt med? Hæ? Det er ikke speideren. Neste gang så må du gjemme den opp i rumpa, altså. Snakkes i retten. Punk. Ok, det er mandag, ok, så da får de lov til. Wait, facing wrong. Ja, jeg skulle til å si noe på det også, men... Stop the cap! Stop the cap right now! Stop the cap! Ok, parking ticket. Ok, position and alignment. Wrong direction der, da. Jeg har en fucking spekket! Jeg kan ha hatt. Han der skal få, han må få bot. Han står feil parkert. Parking ticket for å... parkere oppå fortet. Herregud, at det er mulig. Jesus Christ. Ok, der var det. Det er hovedet min litt, tror du. Hvem? Du! Var det du? Åh, fy faen, ass. Unnskyld meg. Nå må jeg se ID-en din. I'd like to see your ID, please. Oh, what the fuck? Hva har du hatt på deg? La meg si her. 2019. Du, fy faen, ass. Tøb inn. Ups. Det var ikke min å gå til din, da. Det var ikke min å gå til. Hvor? Hæ, hvilken kvinne? Stå på noll! Ok, la meg si den din. Er den utgått? Nei, den ikke. Ok, så... Åh, den kanskje? Nei, ok, den er akkurat ikke gått ut. Ok. La meg stretcha. Hun har cannabis på seg. Oh my god. Oh my god. Nei! Stopp! Stopp! No. No, no. Jeg må skyte! Stop immediately! Stop immediately! Hva? Hvorfor ble jeg på?
ikke hvorfor ble jeg spark? Jeg gjorde jo bare jobben min. Ok. Lyset var bare... Lyset er jo ikke... Oh my god, lyset er rødt. Du, unge dame. Tegn, jaywalking. Must be mistaken. Jeg må søke deg. Har du tatt noe på... Har du tatt noe? Har du tatt noe stoff? Hei, det er bare... Her er politiet. Stopp. No way! Jeg vil skyte. Skjønner ikke hva jeg mener. Jeg stoppet jo, for hun rømte jo. Tenker vi igjen det der. Hvis dere vil se mer av det her, så trykk like, kommenter. Det var dritmorsomt. Trykk på like og abonner og alt det der. Og husk å abonner. Jeg banker dere hvis dere ikke abonnerer. Jeg vet at dere ikke er... Jeg vet at dere er ny. Jeg vet om dere er ny, liksom. Så hvis dere ikke abonnerer da, så... Kakk! Ok, bye-bye. It is not